Atle Pettersen. Kanskje Norges fremste eksportvare. Populær. En artist som mestrer alle sjangre. Et multitalent. Men på kjøkkenet, en smule talentløs. Hvordan har det seg da at Atle er kjent for sine saftige boller? Han bruker melange. Perfekt til baking. Melange gjør deigen lett å jobbe med, og gir Atle de saftigste bollene. Send melange til 2242 og få oppskriften på Atles saftige boller.